Per, sesongen I gang for alvor, som du helt sikkert har trent litt for deg selv, så nå laget møttes, og dere møttes tidlig I morges. Hvordan har dagen vært så langt siden 6:30 I morges? Nei, altså... Ja, det jo en bra start etter en julefeiring. Altså, vært med unga, hatt fri og koset seg på fjellet, og vært I byen. Og... Men som jeg sa, litt å gå tilbake til småbarnslivet, som vi, den små unga har vært igjennom. Så da... Går det egentlig greit, men det var tung. Det var uvant, for å si det sånn. Det var ikke tungt, det var uvant å stå opp og trene klokka 7. Det har ikke jeg gjort på noen år, ja. Men nei, det var ok. Men du jo kanskje en av få her som faktisk har vært gjennom et litt sånt hardkjør som venter nå I to uker. Det jo en, det blitt kjent, altså det jo kjent at tyskerne liker å holde på litt sånn. Ja, altså det jo som vanlig oppkjøring til oss har vært det siste... 9 årene I utlandet så har de kjører stort sett det samme alle lag nesten. Litt forskjell på innhold I trening, men moralløpinga obligatorisk I Tyskland. Så, nei, det egentlig bare å stenge hodet av og spreng. Altså, første dagen går jo fint, men når det blir 14-15 dagen, så etter mye trening og mye mengde, så vil du kjenne at det ikke så kult. Men som sagt, det kun for vårt eget beste. Og hvis vi bare fortsetter å holde opp og holde oss skadefri, så får du mye mengde, og det trenger vi. Hvordan var det å spille fotball igjen da, med guttene for det? Det jo litt av sunn siden. Nei, det var kjempeartig. Nå har vi jo stort sett holdt på for oss selv. Litt på grunn av hvor vi har vært hen, og litt på grunn av korona og litt sånn her. Så det uvant å ha på seg fotballsko og spille på kunstgress, tørt kunstgress I en hall. Det lenge siden jeg har gjort.